Det er ikke min navn, det ble seier mot Grane. Hva synes du om kampen? Ikke noe god kamp. Men det var vel ren jobbing, jobbeseier. Vi vinner tross alt 4-1, det er jo veldig godt resultat. Selv om jeg skulle satt kampen var fryktelig utsluttet, og ikke så altså, god kommunikasjon blant ledda. Det er mye løsning, egentlig unødvendig. Men alt i alt, det er til gutta de opp og holder på og jobber og stopper. Og, veldig bra Kevin, spesielt, og Steinar. De var gode. Ja. De skapte mye. Og det første målet kom etter dine saltokast. Hvordan så du det? Nei, vi har hatt mange sånn store sjansvitt på kastene mine, så det var godt at det ble endelig mål da. Så da har vi kanskje kommet to mål vi har fått på kastet. Så jeg har i hvert fall hatt veldig mange flere kast, så store sjanser der, men jeg kommer kanskje etter hvert. Ja, takk for det. Ja.